Nei, hør nå her. Nå det jul, så nå skal vi kose oss. Har du brukt for mye penger, så det ikke så mye å gjøre med det akkurat nå. Nå det julekvelden, så da skal du legge sånne bekymringer til side. Men i romhjørnet så kan du passe på da, og ikke bruke så mye penger. Det mange ting du kan gjøre som ikke koster noe. Ut på skitur, ut og ake med familien, invitere noen på den maten som du allerede har kjøpt inn. Da går det jo ingen penger i romhjulen hvis du gjør det sånn. Så kutt ut jeg-bekymringene. Men du jo inne på noe, altså, det mange som bekymrer seg for pengene akkurat i dag på selve julekvelden. Faktisk på denne kvelden her, det da det høyest trafikk i nettbanken. Typisk når julegavene åpnet og mor og far lurer på, oi, hvor mye penger var det egentlig som gikk med? Men la det ligge. Nå skal vi kose oss. Så takk for det at du har fulgt med på denne julekalenderen. Det har vært fint å ha deg med. Hvis du vil følge meg videre, så kan du gå inn på siden min på Facebook, eller følge med på bloggen pengerogliv.no. God jul!